Siste dagen på breen i Ramsau. Strålende sol, 5-6 plussgrader, tørr nysnø. Det er som på det aller aller beste i påsken. Om ganske drøye 10 minutter passerer jeg 40 timer, så derfor har jeg tatt en liten avstikker opp til toppen på breen, ca. 3000 meter. Fantastisk utsikt. Der nede ligger Ramsau. Langt der nede er maurtua, der det jages timer hele dagen lang. Og så har jeg fulgt sporet opp til turisthytta her. Vi har mange fine turisthytter i Norge på spektakulære steder, men det blir liksom småtteri allikevel når det kommer til Mellom-Europa. Lunch. Alle så godt som ferdig med siste økt på breen. Det er bare én mann igjen nå ute i sporet. Yngste mann på laget, til og med. Anders Myrland. Kanskje den som har vært sterkest totalt sett gjennom hele samlinga. Og virker som han nekter å gi seg i dag også. Ja. Sier du, Anders? Ja. Nei, vi må det. Siste runde. Siste runde? Siste runde er godt. Jeg lovte deg i går at du skulle få lov å være sist ned fra breen i dag. Da kan ikke du gå litt først. Nei, det er bra nå. Sliten? Ja. Nei. Men du er ikke langt unna 40 timers grensa nå? En time og 10 minutter, så det skal jeg klare helt med. Det er bra.